estar probar un bier, personal roz. A tegli lotto, tu stava con te pensare, su un gol altre squadre, ma hoppi di lotte, lo comprasai. Un po' di onda, tu stava. Thank you.
Ed Bucket. On the road, man. Thank you.
tredje bakke. Før samme på bakke. Før rette andre spørre bakke. Da på to hjul. Og da sier sinne der som helst kommer ut foran. Men kan være mer. Men i føringen det en god mange for å lande ned. Og gjør hit.